skal vi starte en, prøve å starte en. Du skal prøve å starte en? Og hva vil jeg kalle en da? Ja, ja, god jul forresten. God jul, ja. Ja. Så sånn er det nå vi da, jula. Jul, julene må gå rundt. Ja, vi håper jo på at det får til. Ja, nå er det jo den her vi bytta fødepump på en gang i tida. Ja. Så det er i hvert fall en ting som funker på. Ja, det er kaldt, skal jeg meddele. Ja. Og kaldt har det vært ingen ord jo. Ja, og nå har det begynt å blæsse da. Det så. Det er en stund siden du har suttet i det, Kristoffer. Ja, det var litt hardt. Ja, underlaget der, ja. Sånn, ja. Ja, ja, ja. Nå passer jeg. Der passer jeg. Nei, det blir mest sannsynlig enn fadese. Ja. Ja. Åh, varm i rommet. Åh. Ja, det. Nå skal du, nå skal du, ok. Ja, det er gassen, velker jeg, det er velker alt. Helt med i dag, men det ryker i hvert fall, så... Ja, men da er vi på tur! Ja, vi er på tur dit! Ja! Ja! Iha! Jeg hørte han fyskapet, ja! Han her, han er... Slutten der, men jeg hørte det var en litt sånn djup med det samme du kleften der, men det er vi desperat nå, kanskje? Jeg har vært kaldt på startrommen. er vi desperat nå? Nei. Ikke så desperat? Ikke så desperat. Ikke ennå? Nei. Det her er altså da gullklumpen, er gulklumpen, brun, gul, ja, gulbrun klumpen. Røstklumpen. Nei! Hva som skjer her nå når den begynner å kjøre. Den rører på seg, så vidt det er nå. Han må ikke kjøre så fort. Ikke kjøre så fort. Han mister kontroll han nå. Ja. Det går ikke rett fort. Jeg tror det er litt sånn stale oil in the converter, kan du si. Jo da. Han bolinderen, han startet han. Og der kommer Mr. Motul. Ja, det er ikke min fel. Ja, det er ikke din. Jeg glemte at han kom på høpet. Ja. Ja. Er du fornøyd nå? Yes. Har jeg startet den? Vi gjorde det. Ja. Det var en himmelsk doning. Han har stått i noen måneder nå. Ja, jeg har stått i 4-5 måneder. 4-5 måneder? Jeg er så lenge. Ja, faktisk. Ja, men det er lenge. Ja. Du ser det, flekken han stod på. Jeg har stått der siden i sommer. Ja, det starter og går bestandet, det svinner jeg. Sommerdiesel
Ja, jeg tenkte jeg skulle si det, jeg tenkte jeg skulle nevne det. Det er vel sommerdiesel på? Sommerdiesel med båtdiesel. Ja, med den tjukkdieselen. Nei, ja. Det var greit, og derfor den var litt småtom. Ja, ja, ja. Nei, men den har jeg startet av, hei. Så, så jævlig røst på det ut. Ja. Så, vi får da. Ja, da vi jo da fram til det her opplegget med hvorfor vi startet den her baklasteren. Vi skal ha tak i skuffel som er bakom den her, det her skjæret her som står på høykant. Så da kommer han kjørende ganske så snart. Jeg hører mye lyd her nå, mye bæ. Da vil jeg tro at da det en baklaster som er på tur. Så om vi får det løst ifra bakken. Nei, sikkert det står nede i bakken der. Ja, vest. Det gikk jo ganske, så snakket det ikke å få det opp. Vurdere å kjøpe deg baklaster, kan slutte å vurdere det. Bare kjøp baklaster det. Anbefales. Ja, snedig verktøy. Ja, uvurderlig. Ja.
skulle ha gjort uten et sånt verktøy. Nei, det plages. Det tror jeg vi har plages mye, ja. Nei, men da håper vi at den her får en ny hjem. Ja, det gjør den mest sannsynlig. Ja. Og der, det ser ut som det en litt av da, også. Ja. Det er det. Bra. Nei, så da fikk dere se at det faktisk funker også. Ikke at dere bare ser at det funker. Nei, vi må begynne å bli litt flenkere på det der med å vise frem det skjetten vi skriver på. Så det her holder vi jo på med hele tiden, så det glemmer man jo til. Ja, det er akkurat det. Men det er samme med kjøretøyene vi driver å skrive på kanalen da. Ja. Det burde ha vært litt mer action der. Ja, det blir det. Men nå er det vinter. Det er det, og mye av det der skal stå inn i vinter, så... Absolutt. Det blir mer sånn miscellaneous cold start da, litt sånn fremover kanskje, jeg vet ikke. Så det var vel noe artig vinterleketøy som... Ja, vi visste jo frem det ganske tidligere i kanalen, og de må jo komme tilbake. Vi fikk noe del i mellomhjula. Vi gjorde det. Så vi håper på å få gjort noe der. Ja. Det blir snedig. Det blir artig å se om vi får i gang de to boningene der igjen, ja. Ja, vi må leke oss litt. Vi må, hørs. Vinter skal vi ha vinterleke til, ja. Ja, og da skal dere få være med og leke dere hvis dere er her og gidder å se på. Absolutt. Det kan jo hende at det er for langdrykt hos dem da, vi får noe så. Vi bruker å være litt lenger. Ja. Vi står der og lager langdrykt nå, ja. Ja, vi er drygg, som vanlig. Nei, men da, lik det labben der. Lik det labben der. Ha det bra. Ha det bra.